Det som skiller oss fra våre konkurrenter er nok at vi har gjennom 11 år vært et innovativt hus der vi har tatt i bruk den teknologien som har kommet på en ny måte. Vi har også etablert nye selskaper i forhold til å møte det behovet som markedet har og etterspør. Min drivkraft har vært å jobbe tett på de gode kundene vi har, det å se at unge mennesker utvikler seg, og det å se at folk hele veien klarer å ta nye steg faglig og menneskelig. Det som gjør meg stolt er nok at vi har klart å etablere Juvel som en digital helseplattform for spesialisthelsetjenesten i Norge, og at vi gjennom Juvel har klart å lage digitale helsetjenester som 200 000 hjelpetrengende i Norge har behov for i dag, og bruker i dag.